kan gjøre en innsats, vil matsvinn forsvinne. Det står dato på all maten vi kjøper nå. Best før, best før, best før. Tusen takk. Jeg tenker på en ting. Det med mat som er gammelt folk, alderen, har ikke noe å si. Bare med god inni seg. Medvind mot matsvinn, ding, ding, ding. Hvis vi all gjør en innsats.